Hvordan føler du deg nå? Yes. Nervøs? Egentlig ikke ennå. Gjør han det nå? Det ser liksom ut som på video at liksom den blekket står litt opp. Gjør det det? Nervøs? Neida, nå er du inne i det. Du bare skal filme. Filme den der. Det der. Det er poten. Det er sand, så i sol. Poten tok jeg SEO, at det er fordi jeg er veldig glad i katter. Men egentlig så er det fordi jeg er en katt. Jeg har også lyst til å tatuere Miao. Jeg tror han ser. Jeg synes den er fin, men jeg tror det hadde vært litt grann her for meg hvis den hadde vært litt mindre. Akkurat nå føler jeg at det ser liksom så tomt ut. Det er så vanskelig å si, men jeg har i hvert fall lyst på noe mer som gjør at det blir litt mer helhet. Den S-en representerer wholeness, success and triumph. Så det synes jeg var... Two hours later. Fint! Og jeg likte at den var så enkel. Jeg har egentlig lyst på flere rundtegn. Jeg har også veldig lyst på tatuering på fingrene, på innsiden. Og skrift, men det er så vanskelig å velge. Og så er det... Koster du penger også, da. Anyways, sånn ser jo da altså tatueringen ut nå. Jeg angrer meg ikke på at jeg tok de... Og jeg har lyst på flere tatueringer. Så det synes... Nå må jeg gå.